14th World Rhythmic Gymnastics Championships. Today is the individual all-round competition. With me, former British champion, Jackie Levy. Jackie, tell us how it all works. There are 5 pieces of apparatus: rope, hoop, ball, ribbon and clubs. Every year one piece drops out, and this year is the turn of the clubs. Well, the competition bound to be between the Soviets and the Bulgarians. Bianka Panova from Bulgaria, the reigning world champion, and the newcomer from the Soviet Union, 17-year-old Oksana Skaldina. The technically brilliant Adriana Dunavska, the Olympic silver medalist. And Alexandra Timoshenko from the Soviet Union, 3rd in the Olympics, and she won the Europa Cup in August this year. And onto the floor, the defending world champion, Bianka Panova from Bulgaria. She scored an amazing, perfect score on every piece of apparatus to take this championship in 1987. But quite a story behind her from there, Jackie. Yeah, she had an absolutely disastrous Olympic Games, only came 4th, which is relatively bad for her. Dropped out of the Bulgarian squad, almost forced to retire, and now we see her back less than a year later. Starts her competition with the rope. The main characteristic of this piece of apparatus is leaps and skipping. So you'll see her performing 3 sets of leaps through the rope. If she misses one of these out, it's a deduction of at least 0.3. She's also got to show changes of speed with the rope. It can't be going fast all the time, which is the tendency with this piece of apparatus. And there she's showing some good slow work. And there she finishes with a superb pre-acrobatic movement, a fairly simplified routine by Bianka Panova's standards, though. Bianka Panova, who scored 10 on every piece of apparatus to take the title with the perfect mark of 40 in the last World Championships. And here she's showing that pre-acrobatic movement. She's not allowed to go through the vertical. And there's a score, 9.9, high, but perhaps not high enough. 2 10s there from 2 of the judges. Oksana Skaldina from the Soviet Union, her first really big competition, the Europa Cup. She made an enormous impression in that, finished 5th, mainly because she had a very poor rope exercise. Apart from that, she was superb. Again, with this piece of apparatus, she must show at least 3 sets of leaps. And Jackie, I know you've never seen Oksana Skaldina before. A very different sort of gymnast to Bianka Panova. A lot of scope in this sport for bringing your personality and your character into the performance. That's right, and now they're allowing bonus marks for virtuosity, which means you've got to bring out your own character and develop your own movements. And that difficult throw off the foot there, she'll gain bonus marks for the risk element. Illusion turn will give her a superior difficulty. Excellent stuff from Oksana Skaldina. Really looks to enjoy her sport, expressing herself to the full.
showing maximum amplitude and stretch on that very deep back bend. Another superior difficulty there for her. Their score 9.9 for her. She's equaled Panova in this first round. Now Ana Bautista from Spain did marvelously in the Europa Cup competition, came joint third, and that's a tremendous achievement for a Western European to get up there with the Eastern Europeans. But Jackie, the Spaniards have got a tremendous tradition in rhythmic gymnastics. They certainly have, John. They've had a Bulgarian coach now for the past 15 or so years. The recent coach is called Milena Reljin, and she's been with them for about 7, and she's produced some tremendous champions from Spain. Bautista has developed into a superb gymnast. She used to be a small, short, almost fat girl from Tenerife, and just look at her now. 17 years old, and a picture of elegance. The compulsory element with the ribbon is pirouettes. They must show at least 3 pirouettes in the ribbon exercise, and one of them with a spiraling or snaking movement of the ribbon. She missed out some of her difficult elements at the end there, but nonetheless a great routine from Bautista. One of the most difficult things about the ribbon is you have to keep it going all the time, and any movement on the floor obviously makes it doubly difficult. The ribbon must be kept well away from the body. And there's Bautista's score. 9.9 start for her as well. Now Adriana Dunavska. Very experienced team, the 2 Bulgarians, Panova and Dunavska. Dunavska, second equal in the last World Championships, silver medal in the Olympics, and the silver medal in the Europa Cup in August. Always goes for a very dramatic approach, Jackie. Yes, she does, John. This is quite different for her hoop routine. Normally it's to a fast drum beat. This is much slower, more mellow. I think it's going to be a real test for her. In the hoop routine, she must show rolls on the body, throws, catches, and at least 1 long 6-meter roll on the floor. And that was one of the most difficult throws. And there it was again, that difficult throwing of the hoop around the axis, which you'll get a superior difficulty for. Dunavska, no faults there that I could see, and a superbly dramatic performance from her. Those very difficult catches, varying it all the time. Great deal of theatre in that performance from her. And that is a very difficult element indeed, passing the hoop under the leg with a leap with a half turn. And there's a score, 9.9. A lot of 9.9s, but nobody persuading the judges they're worth a 10 at the moment. And starting her competition on the hoop, Alexandra Timoshenko. She's the girl in form, won the Europa Cup in August, 3rd in the Olympics, and the top Russian. The Bulgarians, Jackie, really held absolute sway in this sport for a long time, but the Russians coming back now.
That's right, and she's one of the gymnasts who brought them right back into contention for every major championship. She's a real find, coached by a former world champion herself, Irina Derogina. And that was one of the throws and leaps through the hoop, of which there must be at least 3 included in the hoop exercise. This girl gets extra bonus points because she's so controlled. Her leg movements are absolute perfection. She finished with a tremendous risk element, a great routine from Timoshenko. And here she's showing all the expression that's made her famous over the last 2 years. And she's got the first 10. The judges agreed with you, Jackie. 10 for Timoshenko. And that gives her the lead at the end of the first round. Bianka Panova with a 9.9, Oksana Skaldina, Adriana Dunavska, and Anna Bautista all chasing her hard. Of apparatus still to go, much more action, much more excitement. We'll take a break there, but we'll be back in a moment. Gymnastics Championships from Sarajevo in Yugoslavia. Bianka Panova from Bulgaria, 9.9 on her first piece of the rope, now competing with the hoop. And that triple pirouette she's just done there will earn her a superior difficulty. Very well controlled. And there's another. And that bounce off the foot, which is very, very difficult to control, will earn her a bonus mark. Panova now 20 years old, 18 when she won the World Championship in Varna, in her home country. And she certainly changed shape even from the Olympics, Jackie. She was far too skinny at the Olympics, I have to say, and it's quite nice to see her more normal size. Wonderfully graceful gymnast. Her pirouettes are particularly brilliant, and she's well known for them. And 9.95, squeezes a 10 out of 3 of the judges, but 3 just gave her 9.9. Oksana Skaldina from the Soviet Union, one of my favorites, has a totally different approach to the sport to many of the world champions that we've seen over the last few years. 17 years old, scored 9.9 on her first piece of apparatus, the hoop. The thing to look for in the ball exercise are balances. The gymnast must have at least 3 balances per routine, and one of them must be of superior difficulty, which means held for at least 3 seconds with a leg high. There's one there.
into the split position. Jackie, marks awarded very much for what you do underneath the ball while it's in the air. Throws are actually a perfect opportunity for getting some risk bonus points into your routine. So balances, turns, any sort of illusion turn will give you a bonus mark, just like the one she's just done. The one thing you're not allowed to do in rhythmic gymnastics is any sort of tumble. No somersaults. And there she's showing a rolling sequence. There's got to be rolls on the floor and on the body with this piece of apparatus. There's a score, 9.9. Adriana Dunavska with her ball exercise. She scored 9.9 on the hoop. Adriana had a twin sister who also competed for Bulgaria, then left individual competition and went into the group exercise and won a gold medal at the last World Championships as part of the group. Ball is actually her favourite piece of apparatus, and it's the one where she scored a perfect 10 for the first time in her whole career about 4 years ago. And that was a superior catch in a very deep back bend. And I think she missed that. That was a definite 0.1 deduction for that drop. Piano used to be the only instrument that was allowed to accompany the gymnasts, but they've now opened up the rules a little bit, and you're allowed to use any two instruments, and Adriana really has taken advantage of that, uses some very unusual instruments to back her routines. That's right, John. Anything to shock, and Adriana's there first. And that deep back bend, which will earn her bonus marks for the risk. And that's the most difficult pirouette you can perform. Leg pulled right up the back in a splits position. There's a score, 9.8, a total after two pieces of apparatus, 19.7. And there's the girl who they all know they've got to beat, and it's impossible if she goes on the way she started with a 10. Alexandra Timoshenko from the Soviet Union. A very risky catch, split leap forward roll and blind catch on the back of the elbows. Excellent. Timoshenko has really carried all before her since the Olympics when she was third. Then she became European champion also in 1988, and this year the USSR champion, and she's also won the Europa Cup. She's got the most amazing leg movement. She's the most flexible gymnast on the circuit, and they all admit that.
Blind catch in a deep back bend, absolute perfection. Well, it was perfection on the lasso as well. I certainly didn't spot any obvious mistakes. Can she get another 10? That catch is so difficult. If she's a millimetre out, that's a definite drop. 9.9 this time, but that still gives her the lead. 19.9 her total after 2 pieces. So after 2 rounds, there it is. Bianka Panova making a comeback, just 0.05 behind Timoshenko. Oksana Skaldina in 3rd place. Still 2 pieces of apparatus for all the gymnasts. Time for us to take another break from Sarajevo, but don't go away. 3rd piece of apparatus now for Bianka Panova from Bulgaria. In 2nd place at the moment with 19.85. Scored 9.9 for her rope exercise and 9.95 for the hoop. And that was a superior balance she's just shown with superb leg control. Very difficult catch there. All the moves graded from A to C in the degree of difficulty, and each routine must contain a certain number of the most difficult elements. Otherwise it won't be marked out of the full 10 tariff. That's right, John. They must include 4 superior difficulties in their routine. That was 1, and 4 mediums. Has to be said that most of these girls have got much more than is needed. That's right. If you miss out a superior difficulty, it's as much as 0.6 deduction, which is almost the same as falling off the parallel bars. Well, Bianka Panova, I don't think many people expected to see her in another World Championships, but here she is, going for gold again, working superbly. She's got such good leg control on all of her pivots, throws and catches and bends. There's a score, 9.95. That will certainly keep her up there in contention. Takes her into the lead at the moment. Now, Oksana Skaldina from the Soviet Union in 3rd place at the halfway stage. Her ribbon exercise, Jackie, the ribbon has to be 6 meters long. I notice it says in the code a minimum of 6 meters long. Do you know anyone who has it longer? I know absolutely no one in their right mind who would ever choose a ribbon that was longer than 6 meters. It's hard enough to keep it going and keep it away from you at 6 meters, let alone any more than that. Skaldina, the same age as Timoshenko, but Timoshenko, much more experienced, came to the fore a lot earlier. And she certainly performs as a younger gymnast. This is the first time that I've seen her, and I'm so impressed. She's a real live wire. She seems to be out there really enjoying the performance. And she's just shown a double pivot, which counts as a superior, and there must be 3 of them in this routine. You can barely see the stick on the end of the ribbon, but there she was bouncing it off the floor to the recatch. Must be incredibly difficult to control that. That's one of the most difficult throws you can do, because the ribbon, as you said, is coming back so fast. It has to be in exactly the same place each time. And that was such a bouncy, lively routine there by the little Russian girl. She should score really well on that. And there is the score, 9.9. Second at the moment, a total of 29.7.
Ana Bautista from Spain, top Western European gymnast, a total of 19.3. Didn't go so well in her rope exercise, had a few problems there. This is her favourite routine, and as far as difficulty goes, by far the most difficult hoop routine out of any of the Spanish or Western European nations. In the hoop exercise, she must show at least 3 leaps, one of them through the hoop. And that's a difficult catch. Standing splits, catching the hoop down by her ankles. A great breakthrough for Bautista, finishing 3rd in the Europa Cup final. Timoshenko won that, Dunavska 2nd, and Bautista finishing ahead of Skaldina and Beicheva of Bulgaria. And there's a 6-metre roll which must be included in every hoop routine. And that routine packed full of risk, risky ending, and she performed it all so superbly. There's her floor piece, which also must be included in every routine, not just the hoop. And there, that split catch, 9.7 her score, 29 dead her total. Puts her in 4th place at the moment, but still people like this young lady, Adriana Dunavska, to come. Dunavska now 20 years old. The Olympic silver medalist. Dunavska is the fastest ribbon worker out of any of the Eastern Bloc countries. All her spirals and snakes are so fast, you can barely see it moving. And that double pivot, one of the obligatory elements in the ribbon routine. And that's a very original and well-controlled balance sequence. Superior difficulty there. And again, a very dramatic ending from Adriana Dunavska. Really working to the music, which is what this sport's all about. Full of expression. The Olympic silver medalist. And 9.9 for her. 3rd place at the moment. Here's the leader, Alexandra Timoshenko. 10 for her hoop exercise, 9.9 for her ball exercise. Now the ribbon. Different music for her. She normally chooses the classical types, but this is a
very upbeat. Look at that for a balance, absolutely perfectly in splits. And a superb exercise from Timoshenko. Marvellous work from her. And she's looking as if she's going to be very difficult to beat. And 9.9 to go with her 10 dead and 9.95. That's her worst mark so far, hard to believe. Now Milena Reljin from Yugoslavia. Jackie, a real veteran, this girl, 22 years old, and competed in the 1984 Olympics as well as the 88. She's been going a long time, John. In fact, I made my international debut with her when I was 14 and she was only 12. Fifth in the 1984 Olympics. She's done a hell of a lot for Yugoslavian gymnastics, brought them right up there with the Bulgarians and Russians, and really they haven't been able to find a gymnast to replace her yet. She's had some problems with her back this year, and I think, honestly, she's only hanging on to do this championship in front of her home crowd, and then she'll be retiring. The rope, one of the pieces of apparatus that can vary. Basically, the gymnast loops it around the foot and stretches it till it comes up to the armpits, Jackie, is that right? It's a very versatile piece of apparatus, throws and catches, which are relatively easy for the gymnast. It's the little sort of twiddling movements, releases and catches that are so much more difficult to control. And that was her set of 3 leaps, which must be included in every rope routine. A little mistake on the catch there, not quite tidy, right at the end of the routine. 8th in the last World Championships, Milena Reljin. And that was one of the pernickety little releases and catches you were talking about, John. 9.8, that takes her up to 6th at the moment. And there, at the end of 3 rounds, Timoshenko still in the lead, Panova 2nd, Skaldina 3rd, and Dunavska 4th. The USSR and the Bulgarians sorting it out between themselves, as we expected. We'll take another break there. We'll be back for the finale in a few moments. To Sarajevo and the World Rhythmic Gymnastics Championships. Bianka Panova, her final piece of apparatus, the ribbon. This, the defending world champion. She had such an incredible competition in Varna in Bulgaria in 1987. Won the all-round competition with 4 10s, 4 perfect marks to give her a total of 40. And she was so far ahead of the rest of the world at that time that in the individual event finals, she scored 10s in all 4 again. So she made a clean sweep. 5 golds for her in the last World Championships. At the moment, in the silver medal position, and really struggling, I feel, to keep with Timoshenko, Jackie. She's performing well, but her routines seem very much more simple than what we've used to from Bianka Panova. Normally they're the most complex in the competition, but not so this time. She seems to have slowed down a bit,
not taking the risks she used to take, and I think that will count in the long run. She's been persuaded to come out of retirement. Certainly after the Olympics, she was almost the subject of an abuse campaign in Bulgaria because people felt she'd let the country down, and she certainly had made known her wish to retire from the sport. But now, with the Russians having regained the ascendancy, it was Marina Lobac who took the Olympic gold medal, and then Timoshenko taking the Europa Cup. They persuaded her to come back to these championships. Well, that was a great routine by Bianka Panova there. Fast and furious, but maybe lacking a little bit of the risk that she used to show. She's still got the control, though, on those pirouettes, which is the element which must be included in the ribbon exercise. .9. So she's kept the pressure on Timoshenko. 2 10s there from the judges. And Oksana Skaldina in the bronze medal position at the moment, 29.7. Steady 9.9s all the way through. The 17-year-old from the Soviet Union. Now, this was the piece of apparatus in the Europa Cup final that let her down. She scored only 9.45 on this piece, and then scored 9.85, 9.999 on the others to climb back up to 5th place. But she made a bad mistake with the rope. And that was a nice little sequence there, releases and catches and lassoing movements with the rope, which is in fact very difficult to control because the rope is moving so quickly. And she'll gain a bonus mark, that original little twirl around the foot. Two illusion turns there before the recatch. This girl is so impressive. Nothing seems to faze her. She's really rising to the occasion this time. Difficult double forward roll to catch, and she scores 9.9. Well deserved there. 39.6 total. Now, Adriana Dunavska, silver medalist in the Olympics and joint silver medalist in the last World Championships, but in danger of missing out on the medals altogether here. Sometimes, John, I think she's her own worst enemy, really. She works so fast and furious and so intensive that she could perhaps lighten up a little and do a little bit more smiling and playing to the crowd, but she never does. That was an interesting set of back skips there. 3 sets of skipping must be included in every rope routine, and obviously deductions if one is missing.
perfectly in time with the music for the finish. And what a pace she kept up throughout that routine. Lovely leaping sequence there. Great score, 9.95. It gives her a total of 39.55. Erika Akiyama from Japan. She was 16th in the last World Championships. It's nice to see another country up there with the best in the world, because they've got a very different style, the Japanese, and it's good to see it makes a change from Bulgarians and Russians all the time. And that was a superior balance, very well held, very well controlled, in unison with the rope. And that was an unusual sequence. Excellent throw there off the foot, extremely difficult to control that. Erika Akiyama from Japan. There's a fast and furious routine, but not quite so neat and tidy as the stuff that you see from the Russians and Bulgarians. And there's a score, 9.7, just reflecting that, not quite the difficulty. Now here's the favourite, Alexandra Timoshenko, her final exercise. Her worst score so far, 9.9. And even on her split leaps, the legs way past splits, almost hyperextended. And that is an extremely difficult double pirouette, leg vertical in splits. Look at the ease of that movement. It's not only getting to that vertical in splits, it's the grace with which she can pull it off. And that routine was magnificent, and I'm sure now she can't be caught. Elegance personified. Will we see another 10 for it? She scored a 10 in the first round for her hoop exercise. And 9.95, 3 of the judges gave her a 10, but no doubt about it, Timoshenko, the new world champion, their confirmation, 39.75 her total. Bianka Panova takes the silver medal for Bulgaria, and Oksana Skaldina, her first big finish in a championship. Little Erika Akiyama there, but Alexandra Timoshenko from the Soviet Union, the champion this time round, the 1989 world champion.
And the crowd salutes Alexandra Timoshenko. Bianka Panova for Bulgaria i enkeltfinalen i tau. Dette den avsluttende dagen altså, med finaler i enkeltredskap individuelt og tropp. Og vi i Sarajevo, Jugoslavia, i Skanderia, hallen som vi kjenner for iskamper i OL 84. Og det blir som vanlig i rytmisk sportsgymnastikk mest bulgarsk og sovjetisk. Vi får se. De 3 norske deltakerne individuelt fikk beskjedne plasseringer. Nå skal vi følge med Bianka Panova. Hun ble bare nummer 3 i tau i 4-kampen i går. Delt 3. plass sågar. Men hun med i 3 finaler. Nummer 2 i 4-kampen kom så vidt bak Timoshenko, og dømminga var slik at mange mente det kanskje var denne jenta Panova som skulle ha vunnet. Snart 19,5 år gammel hun jo ei dronning i rytmisk sportsgymnastikk. VM i Varna i Bulgaria dominerte jo Bianka Panova fullstendig. Hun vant 4-kampen med 4 rene tiere, og hun vant alle enkeltskaper også med bare rene tiere. Og nå spørs det om dommerne med en gang må fram med 10-tallet for denne prestasjonen til Panova. Og det ble ren tier på Bianka Panova. Det vet Adriana Dunavska når hun kommer inn til sin øving i tau. Dunavska også med i alle finalene. Og i mellomtida har Elisa Bialkowska fra Polen vært frempå og fått 9,70. Så skal vi se hva Adriana Dunavska får til. I kampen kom hun på del 3. plass, måtte dele den med Oksana Skaldina. Men i øvinga der hadde hun ren tier i tau, så der sitter et program vi får se i minuttet som nå kommer. Dunavska ferdig, så spørs det om dommerne må fram med 10-tallet også her til denne jenta. I EM i fjor i Helsingfors så vi at det var en hel gjeng. Det var 3 som fikk fullt hus med 4x10 i 4-kampen, og i enkelte av redskapsfinalene vann hun også der i EM i fjor. Ring på del 1. plass, og del 1. plass også i køller og bånd, og nå altså veldig sterk i tau. Vi får se hva dommerne gir Adriana Dunavska for dette. Så det en viss piping hos publikum, ikke fordi Lenka Oulehlova fra Tsjekkoslovakia kommer som vår neste utøver, men fordi det ikke helt fornøyd med karakterene. Dunavska fikk 9,90 fordi dommerne så noe som nære på var miss og klikk hos henne. Og vi har hatt Bautista fra Spania, den beste stort sett i dette VM utenom Bulgaria og Sovjet. Vi skal få se henne senere. Hun fikk 9,75 for tauøvinga si. Og så var det Oksana Skaldina fra Sovjet, som
publikum mente burde fått ren tier, kanskje. Men dommerne mente å se noe som ga grunn for hårfintrekk. Det ble 9,95. Lenka Oulehlova fra Tsjekkoslovakia viser vi for å få med litt bredde, og ikke bare vise folk fra Sovjet og Bulgaria. Hun er bare 16 år og 4 måneder fra Brno i Tsjekkoslovakia, og dyktig. Hun var med i Varna-VM i 87 og i Helsingfors i 88 uten å vise så veldig mye igjen der. Og i OL i Seoul ble hun nummer 22, men har tatt seg kraftig opp og er med i 2 finaler, og vi har altså valgt å se henne i denne taufinalen. Ja da, lovende jente fra Tsjekkoslovakia, Lenka Oulehlova, 16. plass i firekampfinalen i går. Så får vi se hva dommerne gjør med henne for dette. Og så er det god stemning i salen når Jugoslavias egen RS-dronning Milena Reljin kommer inn. Rene veteranen er hun og regnet som 22 år og 4 måneder. Og en stor, kraftig jente blant disse småjentene. Hun veier hele 46 kilo. Og Beograd, idrettshøgskolestudent, populær her i Jugoslavia. Og vi må kalle det at hun har gjort suksess. Hun har gjennomført svært gode øvinger her på heimebane. Hun var nummer 9 i OL i fjor, og sitt VM i Varna var på en 8. plass, og har altså vært jugoslavisk meister, og selvsagt en 28 ganger. Var med i EM i Helsingfors uten å komme helt opp i skiktet bak Bulgaria og Sovjet, men hun har vist godt igjen i dette VM. Oulehlova fra Tsjekkoslovakia fikk 9,60 for sin tauøving, den laveste plasseringen av de 6 som har vært ut på hittil. Nå skal vi se om Milena Reljin her på heimebane kan i alle fall slå den karakteren. Milena Reljin ferdig der, begeistret heimepublikum. Det spørs om dommerne er like begeistret. Litt å trekke på skal de vel finne her. Der ser vi at Milena Reljin fikk så høyt som 9,75, og dermed må det jugoslaviske publikum og Milena være godt fornøyd. Og så får vi som siste gymnast i tau den store sovjetiske Alexandra Timoshenko, som vant firekampen i går med 39,75 poeng. Knepen før Bianka Panova, altså, som hadde 39,70. Og der dømmingen altså var slik at mange mente Panova heller burde ha vunnet. Men at Timoshenko er absolutt i toppen i rytmisk sportsgymnastikk, det skal hun nå få vise at det ikke er tvil om i denne første enkeltredskapsfinalen som hun er med i. Hun er med altså i alle 4 finalene.
var ferdig. Og hun ser glad og fornøyd ut. Og det spørs om ikke dommerne må ta like opp i 10-tallet. Går det vel kanskje ikke. For var det kanskje her hos Alexandra Timoshenko. Vel. Det blir altså opp til dommerne om de skal klare å skilje mellom henne og Bianka Panova. Det er vel mye som tilsier at det rent moralsk også kjenner at denne gangen skal det være Panova som vinner etter at Timoshenko så omstridt vann firekampen i går. Så er det klart for ring, der vi alt har hatt Ada Liberio fra Spania ute til 9,65, og vi har også hatt Milena Reljin fra Jugoslavia ute uten å ha fått karakteren ennå. Og så ble det altså 10 på Alexandra Timoshenko i tau. Og så har det skjedd enda noe rart, at det har kommet retting til karakteren til Oksana Skaldina, som vi ikke så. Også den er gått opp til 10. Så både Panova, Skaldina og Timoshenko har altså fått ren 10 i tauøvinga. Og nå er det Adriana Dunavska på Bulgaria med sin ring. Denne 19,5 år gamle jenta var nummer 2 i OL i Seoul i fjor, slått av sovjetiske Marina Lobac, som har lagt opp etter OL-gullet sitt. Og i EM i Helsingfors i fjor var altså Adriana Dunavska en av de 3 som hadde fullt hus 4 ganger 10 i firekampen. Og vann altså diverse også i enkeltredskapsfinalene. For eksempel nettopp ring, som vi nå ser, står på delt førsteplass med Timoshenko. Sist VM var på 4. plass i denne øvinga, men nå har den 2. plass sammenlagt og vann tauøvinga. Ja, det var vel kanskje litt å trekke for, så vi får nesten håpe at dommerne slipper å komme i denne her vonde posisjonen, at alt blir trykt opp til rene tiere. Det har jo vært en tendens til inflasjon i rytmisk sportsgymnastikk og karaktergivninga. Slik er altså resultatlista på tauøvinga. De 3 rene tierne som vi har nevnt, og så Dunavska som vi nettopp så på 4. plass, deretter den spanske Bautista og Jugoslavias Reljin, Polens Bianka og tjekkoslovakiske Lenka Oulehlova på 8. plass. Og så på teppet Bianka Panova fra Bulgaria, klar med sin ring. Det er veldig spennende med Panova i dette VM denne sesongen. Hun gikk så å si opplag etter OL i fjor, der hun ble nummer 4 i firekampen. Og har ikke trent det meste av året etter OL, men så kom hun plutselig som et skåt. Hun var vel på randen til å legge opp, men så kom hun som et skåt nå bare noen få måneder før dette VM, og gikk i gang med trening og ny trener. Og de som virkelig kjenner denne sporten på innsida, sier at det er en ny og heiltent Bianka Panova. Den store dronningen altså på VM i Varma for 2 år siden, og som ikke var helt heldig i EM i Helsingfors, og vel heller ikke fornøyd med 4. plassen i OL. Men nå igjen på topp. Med sine 19,5 år har hun vært med på mye. Hun ble jo europamester alt for 3 år siden i Firenze. Og i år var hun
nummer 2 i det bulgarske mesterskap som nettopp har vært. Ja, det var godt gjennomført av Bianka Panova, og dommerne må nå fram med det høye titallet. Så ser vi at Bialkowska fra Polen har fått 9,70, og Panova fikk 10 blank, og så skal vi få se Oksana Skaldina fra Sovjet med sin ring, jenta som i tau fikk karakteren sin retta etter at den først rådte til 9,95 til rein 10-er. Og Skaldina vel en jente som kanskje kan få seg en 10-er her i ring også, bare 17 år og 4 måneder gammel. Nok så ny, men har vunnet i ring i Europacupen i år. Der hun for øvrig tok 2 andreplasser også. I firekampen hadde hun 9,90 i alle de 4 reiskaper, og tredjeplass delt med Dunavska. En jente i sterk utvikling og svært lovende. De bulgarske lagleierne sier det denne sovjetiske jenter de ser som farligste motstanderen de kommende sesongene. Så følg godt med på Oksana Skaldinas ringøving. Og den øvingen hadde vel alle vanske moment den skulle ha, og godt gjennomført av unge Oksana Skaldina. Så det spørs her som det har en tendens til å gå litt inflasjon i 10-er, om det ikke må bli rein 10-er også for Oksana Skaldina, som så mesterlig bruker sin ring spenstig og sikker. Og så det Alexandra Timoshenko, som også skal prøve å få seg en rein 10-er, etter at vi bare må konstatere at det fikk selvsagt Oksana Skaldina også. Timoshenko. Hun vant altså firekampen i går, men i firekampen i OL ble det bare bronse i fjor, etter Lobac og Dunavska. Men i EM for drygt et år siden var altså en av de 3 som hadde rene 10-er i firekampen. Og delte førsteplasser også i både tau, ring og køller der. Men det ei Timoshenko kanskje ikke så helt på topp som hun har vist noen ganger før at hun kan være. Vanskelig å si om dommerne her finner noe å trekke for, slik at de skal slippe å få denne idretten litt tåpelige sammentrykking av så mange 10-er på toppen. Det ikke helt lett når de ikke greier å skilje mellom de beste i en idrett, må vi vel ha lov til å mene. Men kanskje det blir rein 10-er. Og det måtte jo bare bli rein 10-er også på Alexandra Timoshenko. Og vi skal få se Bautista fra Spania, jenta som har gjort det imponerende her i dette VM, og hele tiden overalt være den beste ikke-sovjetiske eller bulgarske utøveren. Vi har fått et veldig sympatisk og godt inntrykk av Bautista, og for så vidt av spansk
rytmisk sportsgymnastikk i det hele tatt. Og det er vel rett å si at det er den nasjonen som for tida ligger like bakom Bulgaria og Sovjet. Hun er fra Santa Cruz på Tenerife, denne 17 år og 3 måneder gamle jenta. Hun har kvalifisert seg til alle finalene. Tok en 3. plass i Europacupen og var reserve i fjor på Spanias OL-lag til Seoul. Var med også i EM i fjor uten at hun da var så langt fremme. Der var Bautista ferdig. Det er vel enda noe igjen hos henne før det kan bli snakk om at hun kan belande seg med de beste bulgarske og sovjetiske og komme opp i ren tier. Men hun skal i alle fall ha en hederlig høy karakter. Hvor høyt opp på lista hun kommer, det får vi se. Hun var siste gymnast i denne finalen i ring. Og her har vi resultatlista som altså viser at det er 3 som deler førsteplassen. Panova, Skaldina og Timoshenko. Dunavska på 4. Reljin på 5. Og så kom Bautista med 9,75 på 6. plass. Og Bjalkovska og Ada Liberio fra Spania på de 2 siste plassene i denne finalen. Og så er vi i gang med første troppsfinale. Det er Spanias 6 jenter som inntar plassen på teppet. En tropp har gjort seg ferdig. Det var Nord-Korea, som sammenlagt har fått 37,25 poeng. I denne konkurransen tar han med seg karakteren fra første gjennomkjøring. Der hadde Nord-Korea 18,40. Det ble gitt dobbeltkarakter i tropp, både for komposisjon og utførelse. Og Spania er gode. De er på 2. plass etter første gjennomkjøring, bare med Bulgaria framfører seg. Bulgaria 1950, Spania 1925 og Sovjet på 3. plass 1905. Så skal vi se om disse gode spanske jentene kan holde på den fine plasseringen og for en gangs skyld springe seg inn på en medaljeplass før Sovjet. Det hadde vært rene sensasjonen i rytmisk sportsgymnastikk. I den spanske troppen har vi med Arantxa Martin og Carmen Moreno, som også var med i Helsingfors i EM i fjor. Når det gjelder køller, så er det altså 12 køller, 2 på hver gymnast som vi ser. Og de skal håndtere begge disse køllene. Og begge køllene skal være i bruk hele tida. Hvis ei kølle blir kastet eller svingt med, så må den andre kølla også brukes. Det er det hele tatt interessant å følge med hva som skjer med den andre kølla. Noe skal skje med den òg hele tida. Det er ikke nok altså at en kaster køller til hverandre og alt det der. Noe skal skje med den andre også. Dette stiller store krav til koordinasjon og presisjon. Og her er det at lekkjent uttrykk stor forskjell på de beste troppene jamført med de nest beste. Og balanseelement, slik som der, er veldig viktig. Det er den viktigste kroppsteknikken i køllebruk. Ja, vi ser gymnastene altså gå på et bein, slik som det er igjen. Det er mange ulike varianter av det, mange forskjellige posisjoner. Gymnastene må vise stor bevegelsesvidde i disse balanseøvingene. Det er en del små klikk, et par små klikk her i Spanias program, men populært blant publikum og noenlunde godt gjennomført.
Vel, vi vinker farvel til de franske jentene, og så blir det spennende å se om de kan holde på sin gode karakter. Japans tropp inn på teppet. Av disse 6 jentene er det 2 som heter Hiroko til fornavn, pluss at en av reservene i den japanske troppen også heter Hiroko. Så vet vi det. Og Spania fikk 1915 på sitt program, og står altså med samlet poengsum 38-40. 1915 noe lavere enn det fikk i første gjennomkjøringen tidligere i veka. Da blir det virkelig spennende å se om Spania kan holde på sin andreplass kontra Sovjetunionen. Japan hadde 1890 i første gjennomkjøring. Og i dette VM er det altså slik at køller er et av programmene. Der hadde vi en miss. Kølle i gulvet er et av programmene. Det er alltid slik at tropp bruker det tetteste redskapet, det som ikke blir brukt i individuelt. Oi, der raser nok karakteren nedover for Hiroko og de andre jentene. Og det er altså 2 troppskonkurranser. Den ene med 12 køller, en konkurranse for seg. Senere skal det også være finale i 2 redskap. Da er det denne gangen 3 ringer og 3 baller. Det kommer vi tilbake til senere. Skal vi se om Japan kan greie seg gjennom dette uten flere store misser. Det må nok bli kraftig trekk for de store feilene som vi så for den japanske troppen. Men, godt humør allikevel. Og vi slår fast at det ble 18-15 for Japan. Sammenlagt 37-05, en fjerdeplass. Det er altså Spania, Italia, Nord-Korea og Japan så langt. Og så er det den sovjetiske troppen vi ser. Det er en rutinert, velprøvd tropp. De fleste av disse jentene er de samme som var med i EM i Helsingfors i fjor. Og det store spenningsmomentet er her. Om de greier å gjennomføre programmet sitt prikkfritt, så vil de nok få så høy karakter at de går opp i leiing før Spania. Men skulle det komme noen klikk her, så vil det bli trekk. Det er vanskelige greier også, som de gjennomfører nydelig og elegant. Og høyst spennende med køller. Legg merke til den andre kølla når det er ei av køllene som er kanskje i hovedrørsle, slik som i kastet her, så skal det altså gjøres noe med en andre kølle også.
takknemlig publikum applauderer og synes at det er bra det de ser. Det har nok publikum rett i, og så langt tyder alt på at dette må bli veldig høy karakter. Store vansker, perfekt gjennomført. Lite og ingenting å trekke på her. Ja, hør på applausen på et mange tusentall i publikum i Skanderia i Sarajevo. Ingen tvil. De sovjetiske jentene som er omtrent samme troppen som vi så i Helsingfors i fjor. De har gjort det godt, og det vinker så glad, så glad. Jo da, dette går høyt opp på karakterskalaen. Det spennende nå blir bare om Bulgaria kan komme til å slå denne troppen. Og så er Kina på vei inn til kølleøving, og vi slår fast at Sovjetunionen fikk 10 blank for komposisjon og 9,60 for utføring, og hadde 19,05 fra før, sammenlagt 38,65, og klar førsteplass så langt før Spania. Kina er også god tropp. Hadde 18,95 i første gjennomkjøring. Den kinesiske innsatsen i dette VM har vel kanskje ikke vært så god som den tidvis har vært før i internasjonal sammenheng i sist VM i 87 i Varna. Da var Kina kjempegode, og det var veldig positivt for RS, rytmisk sportsgymnastikk, at landene i Asia også begynte å komme så sterkt. Så var det altså litt skuffende nå at Kina ikke har vist så godt igjen. Vi så Japan levere god innsats, og ellers er både Nord-Korea og Sør-Korea representerte her i Jugoslavia. Og det er jo en idrett som av mange grunner synes jeg vel passer godt for ja, det vi oppfatter som asiatisk kultur. Så det er jo å håpe at Kina kan komme sterkt igjen. Og 18,95 i første gjennomkjøring var jo slett ikke dårlig. Så langt her ser det jo bra ut. Jentene heter Wang til fornavn, og ei Tang og ei Shang. Og hvis vi ser at de andre heter Xiao og Su, så er vi på fornavn med hele den kinesiske troppen. Ja da, gjennomført uten noen feil som et såpass utrent øye som mitt greier å oppdage. Får vi se hva dommerne gir for komposisjon og utføring her da. Og så
Bulgaria. Kina fikk 9,8 for komposisjon, 9,3 for utføringer, og 1910 altså sammenlagt, og lagt sammen med første gjennomkjøringskarakter 38,05 og opp på tredjeplass etter Sovjet, Spania. Og så topper som på førsteplass etter første gjennomkjøring, Bulgaria. To av disse jentene var med i Helsingfors. Vi refererer til Helsingfors-EM i fjor, for vi sender jo på det, slik at mange norske seere har sjansen til å huske og kanskje kjenne igjen Stella Angelova og Eli Milcheva. Stella Angelova bare 16 år gammel, og ellers altså 4 nye jenter. Det er nok å ta av i Bulgaria når det gjelder gode RS-gymnaster. Ja, det er nok bare å innse at Bulgaria vil gå opp på førsteplassen. Det er et program med mange tekniske vansker, og det er godt gjennomført. Vi har ikke greid å oppdage noen miss eller klikk som nødvendigvis må gi noe trekk. Kanskje dommerne finner grunn til å trekke litt. Det skal bli spennende å se. Og når de har marsjert ut her, så skal vi se om vi kanskje får noen bilder av Bulgaria om igjen her i sakte røsle. Se på perfeksjonen i formasjonene, presisjonen. Det er ingen av gymnasterne som trenger hoppe ut av posisjon her for å fange køller, og det er vanskelige ting det gjennomfører. Mens vi ser dette, arbeider dommerne febrilsk. 2 sett av dommere. Ja da, vi er inne i hallen, og Bulgaria har fått 9,60 i utføring og 10 blank for komposisjon. 1960 lagt sammen med de 1950 de hadde fra før gir 39,10, og Bulgaria har altså vunnet troppskonkurransen i 12 køller med Sovjetunionen på andre plass, Spania på tredje, Kina på fjerde, Italia på femte, Nord-Korea på sjette, Japan på sjuende og Hellas på åttende plass. Her får vi det i ruta, og Bulgaria klar gullvinner i denne troppskonkurransen. Og så er vi inne direkte på Skanderia-hallen i Sarajevo med VM i rytmisk sportsgymnastikk. De 40 minutter som det har sett til nå har altså vært opptak av det som har skjedd her i ettermiddag. Og dette var presentasjonen av de finalistene som vi nå skal få i tredje enkeltredskap, individuelt altså, og det er ball. Og når disse jentene nå har kommet seg ut, så er det i denne orden. Vi skal først få Alexandra Timoshenko for Sovjet, Adriana Dunavska
fra Bulgaria, Bianka Panova også fra Bulgaria, Anna Bautista fra Spania, Elisa Bjalkowska fra Polen og Milena Reljin fra arrangørlandet Jugoslavia, Samantha Ferrari fra Italia og Oksana Skaldina fra Sovjet. Og første gymnast som skal ut med en gang nå til balløvinga Alexandra Timoshenko. Og når det gjelder ball, så skal vi legge merke til at programmet må inneholde mange kast og sikre gode innfanginger på forskjellige måter av ballen da. Og så må en også ha med sprett av ballen og diverse trillinger med ballen på forskjellige kroppsdeler. Og alt dette under full kontroll og med stor spent og aktivitet hele tiden. Balanseelement også viktig. Det vel den viktigste kroppsteknikken i balløvinga også. Og i disse balanseelementene det viktig at gymnastene bruker ballen på ulike måter. Så det klart for Alexandra Timoshenko, 17,5 år gammel, fra Kiev i Sovjet. Og den individuelle øvinga skal være i mellom 1 minutt og 1,5 minutt. Vi pleier gjerne å ligge på 1 minutt og noen og 20 sekunder. Kast og sikker og spenstig innfanging og stress og dilling på arm. Ja, her mange gode råd til hvordan morgengymnastikken kan drives der hjemme for noen hver. Vi har jo sett henne før i dag, og minner om at dette er jenter som vant 4-kampen før Bianka Panova. Gymnast som Alexandra Timoshenko skal lete nok så lenge før en finner noe å trekke for. Noe særlig hittil har det vel ikke vært, og hun ferdig med øving om noen få sekunder. Der. Og ja. Der. Etter 1 minutt og 28 sekunder. Og dette var jo strålende bra. Ikke kunne jeg se noe som her skal trekkes for, så det er vel i anførselstegn fare for at de med en gang her får en 10. I denne direkte halvtimen fram til klokka 18 håper vi å få med alle gymnastene i denne ballfinalen. I den korte pausen som går før vi får karakteren til Timoshenko, kan vi da ta for oss den norske innsatsen i dette VM. Det er ingen som ventet at vi skulle få se noen norske i noen finale. Den beste norske ble 14 år gamle Stine Østfold fra Njord, nummer 55 i 4-kamp altså. Og Ylje Vide, 20 år fra Asker, ble nummer 70. Og 17 år gamle Kjersti Brenden fra Kolbotn kom enda lenger bak på noe sånt som 90. plass av noen og 90 som fullførte. Det var vel påmeldt en 107 gymnaster i VM i alt. De norske plasseringene er interessante med tanke på nordisk. Det skal vi snakke litt om senere. Timoshenko fikk sin rene 10. Det måtte vi bare vente etter det vi så. Og det er Adriana Dunavska fra Bulgaria som kommer som andre gymnast. Hun er også med i alle finalene
og hadde delt tredjeplass i firekampen. I ball i firekampen fikk hun karakteren 9,80. Det var faktisk hennes dårligste øving i firekampen, og hadde ren tier i tau. 9,90 i ring og bånd. Skal vi se om det blir noe å trekke for også i dag i ball, eller om hun greier å gjennomføre så godt at det blir en tier på henne også. Hun er så mye som 19,5 år og har vært med det vi vel kan kalle lenge. Alt i EM i 87 i Firenze i Italia kom hun på en delt fjerdeplass. Denne idrettsstudenten på Sofia. Ja, applaus i alle fall for Dunavska. Det var et godt program, men vi har med oss eldsjel i norsk rytmisk sportsgymnastikk og trener gjennom mange år, Bente Bjarnes. Dette programmet var vel kanskje ikke fullt så vanskelig som det Timoshenko hadde? Nei, Adriana Dunavska, hun kuttet ut noen av sine største risikoelementer i denne kjøringen, men det var jo en bra gjennomføring. Og dermed ligger det vel an til at hun kan få en karakter litt lavere enn den rene tieren til Timoshenko. Mens vi venter på det, så kan vi filosofere litt videre over det du driver på med. Vi har nevnt de norske plasseringene. Og det skal være nordisk mesterskap på Island, Reykjavik, om 4 veker. 2 finske jenter kom på plassene like framføre Stine, og svenskene plasserte seg mellom Stine og Ylje. Beste danske 3 plasser bak Stine. Dermed betyr vel det at det er duket for et jevnt og spennende nordisk oppgjør, selv om det ikke er på samme høye nivå som dette. Ja, det blir nok spennende i nordisk, men vi skal huske på at vi har Victoria Ysborg, som er vår beste gymnast, som ikke har deltatt her nede. Ja, det er et sterkt kort å ha i bakhånd. Vi har fått karakteren for Dunavska, 9,90 på henne. Ok, det er vel i og for seg ikke utføringer da, men at vanskegraden ikke var så høy som hos Timoshenko, og vi får vel si rett dømt så langt. Neste gymnast inn, Bianka Panova, Bulgaria. Som vi har omtalt som veldig spennende, i og med at hun altså hadde vi får kalle det en down-periode. Nesten var på grensa til å legge opp, kunne det virke som, etter at hun altså ikke kom på mer enn 4. plassen i OL. I 4 kamp altså. 4 kamp den eneste RS-OL-øvinga. Og hun hadde en klikk i køller i EM i Helsingfors i fjor, som vel også var litt av en knekk for henne. Hun kom altså ikke med i den store gulltrioen der. Men har kommet tilbake under ny trener. Og trent seg fantastisk opp, sier de som kjenner bulgarsk RS-miljø på innsida. En komet comeback-karriere bare et par måneder før dette VM nå, og er altså igjen en av de absolutt store stjernene her.
minutt og 19 sekunder. Tida betyr altså selvsagt ingenting her, med mindre en skulle bryte grensene, mindre enn 1 minutt eller mer enn 1:30. Men altså et noen få sekunder kortere program enn de 2 første vi har sett. Og vel bra gjennomført. Umulig å våge å spå noe egentlig om hva dommerne skal gi her. Dømminga får en vel våge å si, tross alt noe subjektiv, og det ofte litt kritikk og debatt og høylytt diskusjon i bakgrunnen. Vi har jo til og med hatt at overdommeren har repsa dommerkollegiet en del her, Bente. Ja, her nede har det blitt utdelt 8 gule kort til dommere, og 2 dommere har også fått rødt kort, og dermed blitt utvist fra dommerbordet. Så... Og det når de viser sprikende, avvikende dømming, eller overdommeren mener at de favoriserer en utøver eller en nasjon, eller ja, gjør et eller annet galt. Ja, det riktig. Ja, innimellom her har vi altså tatt oss tid til å snakke litt om nordisk og norske sjanser, og vi fikk høre, 9,90 ble det på Bianka Panova, misnøye hos publikum, som gjerne vil slå toppkarakterene for disse yndlingsstjernene sine, men ok, så var vel det kanskje korrekt dømt, Bente? Nei, jeg synes at Bianka Panova hadde en perfekt gjennomføring, og hun hadde like vanskelig som Timoshenko. Ja, hun hadde mange store vansker og nydelige fanginger med en hånd. Så jeg må si at jeg enig med de 2 dommerne som ga henne 10 blank. Ok, de 2 høyeste karakterene blir strøkne, de 2 lågeste også, og så det tversummen av de 2 i midten. Anna Bautista fra Spania. De minner om at hun den gymnasten her som best utenom de sovjetiske og bulgarske. Så vi ser med stor sympati og interesse på denne fine representanten for Spania, som i det hele tatt vel det landet nå som ligger nærmest Bulgaria og Sovjet i RS. God balanse og trilling oppover på armen. Bautista går til avslutning av sitt program, og det var vel veldig bra gjennomført. Ja, for meg det vanskelig å se at hun skal være noe dårligere enn disse beste sovjetiske og bulgarske. Men å våge å gi en karakter før vi har hørt hva dommerne sier, nei, det gjør jeg sannelig ikke. Ja, vi nevnte at Victoria Østborg et godt kort å ha i bakhånd for norsk RS når nordisk skal utkjempes i Reykjavik. Da litt trist at hun ikke med her. Så vidt du vet er det ikke noen skade eller noen ting. Jeg tror nærmest det må tolkes som at Victoria Østborg har en kjensle av at du kanskje ikke får den støtte og hjelp og det apparat og slik fra forbundets side hjemme i Norge som skal til for å gjøre noe maksimalt i et VM, og det er jo fryktelig trist hvis en skal legge seg på ryggen og ikke våge å satse for fullt, selv om en
altså vet at nivået i Norge er noe lavere enn i visse andre nasjoner. Bautista får 9,80 og på fjerdeplass da etter Timoshenko, Dunavska og Panova. Vel, det var vel en dømming slik vi måtte vente det. Det skal altså vise det seg uhyggelig mye til for å sprenge seg inn blant disse hegemonistatene Bulgaria og Sovjet. Vår neste gymnast er Elisa Bialkowska fra Polen. Hun er bare 16 år og 2 måneder gammel, men har gjort sine saker veldig godt her. Hun er med i 3 finaler, har vært med i tau, og nå i ball skal også være med i bånd. Vi viser henne her i ballfinalen. Hun var med i OL i fjor og ble nummer 14 der. Trass i sin vakre hvite drakt, så er Elisa en jente som kanskje ser mørkt på livet, for hun har nemlig fortalt oss at svart er yndlingsfargen hennes. Ja, hun har svart ball. Hun har i og for seg vært litt ujamn her i VM, for i kvalifiseringer til enkeltfinalene her hadde hun 9,60 i 3 av øvingene, i ball forresten bare 9,50, mens i 4-kampfinalen nådde hun ikke så høyt. Der greide hun bare 9,45, 9 blank, 9,25 og 9,35. Så nå skal vi se om hun har en god dag nå i enkeltreiskapsfinalen her. Hun hadde en klikk, ikke av de helt store. Da er det vel grunn til å tro at hun vil bli dømt ned til en stad under de 4 som vi har sett tidligere. Ja, vi ser det er 6 dommere, men det er jo en kjempestor tropp av dommere som er med her, og så går dommeroppgaver på omgang. Og vi har også norsk dommer med. Hun har vært i aksjon noen ganger, Grete Evjen. Så bygger stemningen i salen seg opp noe. Vi venter på Jugoslavias Milena Reljin. Men først skal vi ha karakteren for Elisa Bialkowska. Nå må ikke dommerne drøye for lenge. De gir henne 96,50. Og altså får det til 5. plass som vi trodde det skulle bli. Så Milena Reljin. Vi slo fast at Bialkowska var 16 år. Milena Reljin er 22 år og 4 måneder, og altså en veteran her. Og det må være kjempehyggelig for henne å kanskje avslutte toppkarrieren med VM i heimlandet sitt. Og å gjøre det såpass godt som hun har gjort det. Skal vi se om hun med sin hvite ball gjennomfører denne øvingen til høy og god karakter.
et vakkert og godt utført arbeid av Milena. Ja, ser vi Bente som en gang den store forskjellen på dette og det som Timoshenko og Dunavska og Panova utfører? Ja, jeg synes nok det at de aller beste viser en større bevegelsesvidde, og kanskje også mer originalitet i komposisjonene sine. Våger du å spå noe om plasseringen henne nå kom fra Bautista Bialkowska da? Jeg vil nok tro at hun kanskje går forbi den polske jenten. Men hun hadde en liten klikk på slutten, så hun bør nok ligge bak Anna Bautista. Det høres rimelig ut. Og da har Anna Bautista på Spania fortsatt forsvart den fantastiske posisjonen hun har som den hele tiden beste etter disse aller beste på Sovjet og Bulgaria. Ja, skal vi se om hele publikummet her i Skanderia blir fornøyd med den karakteren som Reljin snart får, eller om vi skal få litt pipekonsert. Hun har i alle fall vært jevn og god og forsvart Jugoslavias ære på en ypperlig måte, og hun får bare 9,65, ja. Piping på publikum, likt med Bialkowska på delt femteplass. Det var altså noe lavere enn vi ville ha henne, og synd var det. Vel, det er to finalister igjen i ballfinalen, og den som kommer inn her Samantha Ferrari på Italia. Italiensk meister tidligere i år, 18 år gammel jente på Milano. I Europacupen i år tok hun 9. plass, og hun var med i EM i fjor, kom på 11. plass i Helsingfors. Ferrari ferdig, og det var godt gjennomført, og hvis dommerne nå kan være klikt ute med karakterene for en gangs skyld, så får vi tid til den siste av finalistene også. Nye, spennende Oksana Skaldina og Sovjet. Kom igjen, dommere. Klokka går mot barne-TV i Norge, så vi må ikke bruke for lang tid her nå. Der kom karakteren 9,70 og opp på 5. plass, før Bialkowska og Reljin. Så får vi spenninger da om Oksana Skaldina
denne nye, nok så ukjente, spennende jenta fra Sovjet, som gjorde det godt i kvalifiseringer til denne finalen, i nettopp ball, 9,90. Hun hadde 9,90 også i tau, 9,85 i ring og 9,70 i bånd. Vi greier å få med også Oksana Skaldina. Hun er fra Irkutsk, 17,5 år. Og så er Oksana Skaldina snart ferdig med sitt program. Ja, hun ble kalt for ny og spennende Bente. Og det programmet hennes ser kanskje litt annerledes ut enn programmet til mange av de andre. Ja, hun er jo bevist på at russerne har mange gode gymnaster å ta av. Og et av de første elementene hun viste som er meget vanskelig, det tok dommere for å være en klikk i første gjennomkjøring. Nå ser jo alle at det er sånn det skal være, og det er jo gøy at hun fikk det til nå i finalen, som har kjørt opp bra. Ja, da er dette såpass spennende hvor høyt hun blir plassert, at vi tar oss vel tid til å vente på karakteren for Oksana Skaldina. Kan de sette så mye pris på dette nye og litt annerledes? Divisjon der bikkjer med siste individuelle øving om. Har tidligere i dag vunnet balløvinger. Og det er også konstatert at hun vant ring sammen med Oksana Skaldina og Bianka Panova. Og hun vant tau. Så dette er en temmelig suveren gymnast. Skal hun nå lykkes i å vinne denne øvingen også? Hun har kanskje hatt en liten miss som det må bli litt trekk på. Det skal bli spennende å se. Og der går Julia Bajtseva fra Bulgaria i gang med sitt bånd. Bajtseva var 17 år gammel, men hun ble bulgarsk meister i år. Og Timoshenko fikk 9,90, og vi kan konstatere at den norske dommeren Grete Evjent var med og ga 9,70, altså
var med og ga teljende karakter. Og det er vel bra at vi har så god kvalitet på vår norske dommer at det er riktig dømming. Ja, nå synes jeg Grete var tøff, fordi hun trakk Timoshenko for en håndstøtt i gulvet, og det er 3/10 i trekk. Så det var helt riktig karakter av den norske dommeren. Vi har spurt den bulgarske lagledinga om denne nye spennende Julia Bautista. Hun er god i alt, sier det. Særlig i ball, men bevares. Her får jo bevis på at hun er god med sitt bånd og klubben hennes er Levski Spartak, for de som måtte kjenne det bulgarske RS-miljøet godt. Det kan være like vanskelig å bli bulgarsk meister som å bli verdensmeister, så all respekt for denne jenta samme hva karakter hun kommer til å få. Oksana Skaldina fra Sovjet. Skal hun greie å endre noe på det som har skjedd så langt her? Stillingen er altså at Alexandra Timoshenko fikk 9,90, Julia Bautista fikk 9,90. Det har senere også Adriana Dunavska fra Bulgaria fått. Det ligger altså 3 på delt førsteplass med 9,90. Deretter Bautista Spania på 9,80, mens Samantha Ferrari fra Italia er sist av de finalistene som har vært framme hittil på 9,65. Oksana Skaldina og Sovjet. Som vi sa i vår sending tidligere i dag, den av de sovjetiske som kanskje har størst utviklingspotensial, svært lovende. De bulgarske laglederne sier at det er henne de ser på som den farligste motstanderen i tida som kommer. Skal hun nå klare å presse seg framfor de andre til en sensasjonell ren tier, sensasjonell for henne, i dette VM. 9,90 i alle redskap i firekampen. Det ga delt tredjeplass sammen med Adriana Dunavska fra Bulgaria. Det er ferdig, og det var kjempegodt. Ja, dette ble spennende. Vil dommerne ha 3 personer på delt førsteplass med 9,90, eller vil de ha Oksana Skaldina opp? Det får vi vite om en liten stund. Vi fikk visse problemer med kontakten til Sarajevo, der Bente Bjanes og Sølve Grotmol er på plass. Nå ble det Sovjets Alexandra Timoshenko som tok VM-titlen. Hun klarte det ikke så bra, Oksana Skaldina, som vi så. Nå er vi imidlertid da over på tropp, der vi aller først ser det meget gode spanske laget. De hadde med seg 19,0 for første gangs gjennomkjøring, 9,90 komposisjon, 9,40 utføring. Og det er sagt mye godt om den spanske troppen tidligere. 2 redskaper altså, bånd som vi ser og ringer. Og dermed får vi bare la disse spanske holde på i fred for kommentarer herfra og nyte synet og musikken.
ført av den spanske troppen. I lagkonkurransen fredag delte jo Sovjet og Bulgaria gullet. Der endte Norge på en 26. plass. Vi gis jo ikke på langt nær de samme mulighetene til å hevde oss som konkurrentene, som kan trene 5, 6, 7, 8 timer per dag. Det ble altså til slutt 38-30 på det spanske laget, og her er det da klart for Sovjet, som stiller med samme tropp som under Europamesterskapet i fjor. Og de har altså også føringen i det de nå skal avslutte. Det er ingen grunn til å stresse alt for mye med det faktum at Sovjet er suverene, også på dette området. Men altså, de skal gjøre det nesten perfekt for å kunne slåss om gullet med Spania. Sovjet ledet altså foran avslutningen med 19,40, og jeg kan vel her gjøre oppmerksom på at dommerne sier 10 blank for komposisjonen av det vi nå ser. For utføringen gis det 9,60. Og Sovjet tar titlen. Og så får vi avslutninga av dette VM med Bulgarias tropp i 3 ringer og 3 bånd. Stillinga er fremdeles den at Sovjet med sine 39 poeng har ledinga. Spania er på andreplass med 38-30. Og nå skal vi se om Bulgaria kan ta igjen de 2 tiendelene som de lå etter Sovjet. De 2 tiendelene som de tappte på grunn av utringinger bak på draktene. Nå ser vi at bulgarerne turner med de samme draktene, men de har sydd den i ryggen, sånn at nå er ikke utringningen så dyp. Vi ser det, den svarte saumen, kan vi vel kalle det der, i ryggen. Når vi får bilder av det med ryggen til. Det er et finurlig reglement som også tenker på slike ting som hvordan draktene skal se ut. Og så er det bare dette siste spenningsmomentet da, om det
skal bli Sovjet eller Bulgaria som tar gull i denne siste andre toppskonkurransen. Sovjets karakterer var altså 10 blank for komposisjon og 9-6 for utføring, 1960 for det det presterte i dag. Det hadde 1940 med fra før, altså 39 blank. Av andre nasjoner har vi hatt Japan og Nord-Korea og Frankrike til så lave poengsummer at det ikke er snakk om å blande seg opp i noen medaljeslit for deg. Det er, våger vi vel å si, om ikke noe helt spesielt skulle skje i det nærmeste minuttet. Spania som får bronsen, og så dette siste spenningsmomentet om Bulgaria kniper gull også her, eller om det blir Sovjet. Det var Bulgaria som tok gull i den forrige toppskonkurransen, 12 køller før Sovjet, også der med Spania på tredjeplassen. Og ellers i dette VM, den store individuelle utøver Alexandra Timoshenko på Sovjet med gull i firekampen og 3 gull individuelt i enkelt redskap. Der var Bulgaria ferdig, og dermed er det interessante i alle fall ferdig i dette VM. Det er bare Hellas som gjenstår av troppene, og vi får ikke vist Hellas. Litt interessant er de som er arrangør av neste VM om 2 år. Og i nasjonslagkampen med 3 teljende utøvere gikk gullet til Bulgaria og Sovjet på deling, med Spania også der på tredjeplass. Norge ble nummer 26 der av 30 nasjoner som var med. Vi venter på karakteren for Bulgaria. Det ble sammenlagt 38-80, 9-60 for utføring, 10 for komposisjon og andreplassen etter Sovjet.